Hei, velkommen til produktidé og feilsøkingsvideo for Linon Entry sengemotor. Aller først vil vi begynne med å opplyse om at alle elektriske apparater kan ved tilføring av for høy spenning bli ødelagt. Så dersom boligen apparatet står i ikke er sikret mot overspenning, et såkalt overspenningsvern, så kan dette ved for eksempel et lyninnslag medføre at elektronikken går i stykker i apparatet. Linon Entry er konstruert slik at det har en innebygget sikring mot overspenning for å sikre mot brann i slike tilfeller. Dersom du opplever at Linon Entry sengemotor ikke fungerer, så er det som sagt noen enkle undersøkelser du selv kan foreta. Dersom sengemotor ikke beveger seg når du trykker på fjernkontrollen, sjekk at batteriene i fjernkontrollen fungerer og har nok strøm. Er du i tvil, bytt batteriene. Gjennomfør så en paringssekvens. Dersom dette ikke gir kontakt mellom fjernkontroll og motor, sjekk følgende. Lyser det grønt på strømadapteret? Dersom nei, bytt adapteret og se om det kontakt mellom fjernkontroll og motor. Lyser det grønt, sjekk ved å ta ut powerledningen fra motor om det lyser grønt inne på selve kretskortet, som da er mulig å se ved å ta ut den. Det vil lyse grønt i noen sekunder. Dersom det lyser grønt, både i adapter og i sengemotor, ved å ta ut powerledningen, må motor, poweradapter og fjernkontroll sendes til produktet for en kontroll.